Så i siste deloppgave her, så skal vi regne ut signifikanssannsynligheten for testen i B. Og det er det som kalles for p-verdi, hvis man bare skal kalle noe kort, og det betegnes med en liten p. Og det er sannsynligheten for at gjennomsnittet av de observasjonene er mindre enn det gamle gjennomsnittet, gitt at forventningsverdien forblir det den alltid var. Altså, her har vi jo forventet antall feil har ligget på 3,5, som var nullhypotesa i forrige video. Så vi bruker den verdien her. Og det vi trenger å gjøre da, er å lage testobservatorer for begge de her to variablene, eller tallene, kall det hva du vil. Og når vi lager det med gjennomsnittet av alle observasjonene, så kalles det bare for T. Og det er jo det vi gjør for den her. Men så lager vi også en testobservator for 2,7. Så det er da 2,7 minus my, som er 3,5. Det har vi jo gitt her. Og så skal vi dele det på s over rota av n, og s forblir det den alltid var, 1,16. Og n forblir også det den alltid var, som er 10, det er jo bare antall observasjoner fremdeles. Så dette er da sannsynligheten for at testobservatoren blir mindre enn minus 2,18. Det var jo det vi fant ut at den brøken her tilsvarte i forrige video. Og det eneste vi trenger å gjøre da, det er å finne 2,18 på den t-fordelingskvantiltabellen. Så den ligger her, og vi forholder oss fremdeles med frihetsgrad 9, som da er n minus 1. Så det eneste vi trenger å gjøre da, er å finne ut hvor 2,18 ligger her. Og det vil jo da ligge mellom her en plass. Her har du jo noe som er litt under, og her har du noe som er litt over. Så hva enn du ønsker å svare, la det bare være noe som er mellom 0,05 og 0,025. Så hvis vi for eksempel tar det som er midt mellom de to, så vil vel det bli 0,0375. Så det vil si at det her er sånn cirka lik 0,0375. Og der setter vi to streker under svaret. Det er da signifikanssannsynligheten, eller p-verdien, for testen som vi gjorde i B-oppgaven. Og du kan godt for eksempel si 0,03 eller 0,04 hvis du har lyst. Det som er viktig er at du tar noe som er mellom 0,05 og 0,025, så bør enhver sensor bli fornøyd med det.